chanceux contre moi et en sorte les périls. Oi, det starter for faen. Ja, alle klare. Alle klare, alle klare. Ja. Alles klappt. Ja, kjør på. Plus gloom. Jeg pauser. Teamwork. Teamwork. Er du klar? Yes. Start the game already! Bibel Roy. Bibel Roy. Du er i pocket. Jeg er i pocket. Jeg er i pocket til Joka. Sånn da. Jeg er et sjukt gul. Timo. Vet du hvorfor det er sjukt? Jeg har allerede blokket denne et hus. Returnert. Nei, men jeg trenger ikke gull enda, sant? Forstå på 49. Jeg trenger bærene først. Ok. Hvorfor er den insane scoutingen du holder på med? Jeg har funnet alle søvnene. Jeg gjenter. Tror jeg faktisk var helt magisk. Ingen søvn. Mat chung. Berder chung. What the f... Emten, emten, pikker. Hva er sin båre? Jeg vet ikke, men jeg har en søvn der nede, så jeg ikke tar den. Kan min søvn ta din søvn? Emten, emten, pikker. Spørs om han er en vild sau, eller om en... Nei, jeg har begge mine der. Det er noe av de viktige spørsmålene han blir stilt. Hold kjeft. Jeg tror det er Jens vildsvin. Hva er dette for noe? Det var jo det. Det var etter, så du. Ja, ditt vildsvin spiser min spiser. Kjent. Jeg har to vildsvin der. Så en skal jeg ha. Ja, det er dine. Det er dine. Takk. Jo. Men de er så litt langt vekk. Kjerpings. Det er viktige spørsmål, Torbjørn. Det er heller ikke kjeft. Anchung, anchung. Ja. Det er et stygt gull, altså. Herregud. Anchung. Jeg vet ikke hva som skjer, men dette går an å spille. Anchung. Hva har vi human? Hva har vi dansers? Ja, for det er sånn at han går, helt sikkert. Empten til church. Ja, det er misforstått. Ja, det er ikke... Engelsken din er ikke upåklagelig. Empten til church. Jeg vet ikke hvor jeg skal samle folk. Jeg har så mye mat nå. Nei, jævlig! Ah! Han som bygde huset var fortsatt på 2-tallet. Så når han får stroppen, så hadde jo han sluttet å bygge hus. Åh... Det var litt trist. Men jeg ble ikke også. Jeg skal se på det etterpå. Timo, du er ok. Nå kommer jeg til å gjøre litt...
барилга чин барилга чин research тобе за мод чин за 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 барилга чин хасан чэрэг эмтэн дижэч зүйтэ за за барилга чин барилга чин тимэ эмтэн дижэч эмтэн дижэч Rokon? Ser du noe her? Er det en... Du har veldig åpent foran deg, tror jeg. Det er korrekt å anta. Oh shit, det er det nok. Røygel. Helsingen var mye åpent. Zute. Barilachun. Hvorfor er rød igel her? Barilachun. Åh, da sier det. Enten, DJ. Jeg lenger veldig igel. Nå går den. Den er særlig for den. Søkker den noe vekk. De bare drar. Tenk på den. Tenk på den. Tenk på den. Jeg er stand på den. Emptin the church. Emptin the church. Hammer the church. Hvor er det? X, jeg har scout her. Ja, kom her. Mod, mod, chung. Team E. Nå er det rød. Rød. Hammer the mingu. Za, za. Let's go. Han bygger, du bygger noe. Vi bortrøyer. Vi bortrøyer. Vi bortrøyer. Team E. Gjorde du deg inne? Nei. Eller skal vi slåss? Jeg går, vi slåss. Vi må ta det. Hæ? Pass deg, pass deg. Ja, ja. Pass deg selv, da. Åh. Faen, det er ikke det jeg sa. Mat chung. Amor Mindu. Fred. Anchung. Anchung. Nei, jeg fikk helt opp. Det var så glatt. Ok. Motchung. Berlichung. Begin by Motchung. Berlichung. Timo, Berlichung. Hvor Jeg er opp til Kassel. Jeg begynner å bygge artigast nå. Der er Kassel. Vi er nær for meg. Ja. Jeg går en sted vekk. Hvor, ja, var det mellom her jeg skal mure? Ja, skal vi mure noe som Håkon, og... Ja, nå er jeg avmurt kliffen, så der er det hull. Ok. Fikser du det? Ja, fikser alt. Til den kliffen der, sant? Ja. Så du liksom var imellom kliff og skog? Timo. Ja, han er allerede oppe, han er allerede oppe tyngene sine. Er det pocket? Nei. Det er en grønn scout der borte nå, hvis jeg ser det. Ok. Er vi offisielt tatt et joker? Okay.
Oi, Castlage på 16.4. Grønn har dere på hand, så tar vi han. Vet du, hvem du angriper, Joker? Ja, fullstående. Hatching. Thanks. I took on this one. Kan du med nice not? Ja, så vill du ha det. Forsvara landet. Jag lägger han rätt här. Kommer på, han är strax uppe då. Han är uppe. Ja, trycker vem till. Det är han myrt nästan. De är myra, jag har myrt efter. Ska vi göra dem mellom där? Jag är myrt efter, sen myrt. De är jag där nu. Barildachtjung. Захир би болгоо ёо. Барилгачин. Хөөе фасан. Тэгсэн. Барилгачин. Насаавай. Аа, мөн нэг хайлайт. Наш яриш. А, болгоо. Би болгоо ёо. Ана плюс 2. Ja, nu är jag slagen. Nej, hålla han då. Längre upp. Nej, han har avkört. Jag vet inte. Du måste ska sitta och angripa dig. Ska du angripa alla skicken? Angripa är 21. Jo. Okej, jag vet inte hur Tonsson är. Där. Tillbaka. En på väg. Axe går i bryta honom. En gun knight där. Där är knight. Lager du kort, tackar du. Ja. Frågan. Är vi murt? Tycker jag. Jag blir angrepp på någon plats. Fan, nu står lite min halvpoäng. Okej, okay. Slipping in då. De tappar avstånd. Nej, jag missade avstånd. Fan, ja, men track trick. Det är åpent där. Det är åpent där. Jag vet inte. Nej, den är där nu. Det är för jävligt mycket. Där. Är det under tronsområdet? Där får jag få han hinner pocket knight. Jag får dubbla knight på mig här. Jag får det igen. Och att jag ser inte mig utramme. Vi måste äga bort kamela. Ja, hallå. Här borde den. Du måste säga ändå för dels. Gulla. Är det archers? Nej, det är fyra knights där. Okej, vi är igenom här. Jeg har en heal bort der også. Ja, okay. Det er fordi at det ikke er murt i midten. Nei, nei. Nå er han der. Ser du? Berlachtjung. Pass på noen der, ja. Berlachtjung. Nå er han der borte, ser du? Hallå, nu har jag tid med igen här. Ja, vi är alla på dig Torbjörn, på grund av att det är teamwall och den är... Ja, alla. ...inte OK. Nej, då har vi gått här för nu är tonsigt med... Jag är... Ja, jag är ju 30 på nu. Jag är helt ute. Helt ute. Ja. Klar igen. Ja, det vet jag. Allt måste Torbjörn. Kan jag bara... Jag flykter med dig. Det här är kvittet. Nej, men missar du allt du har? Missar du tonsigt här? Har du missat? Nej. Ikke flykt! Du har ikke missat tonsenteret, Torbjørn. Ikke flykt. Hexkor er veier kartet på vei. Nei, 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 n